Velkommen tilbake! Yes! Se vi når vi over 7 likes, så lager vi en til! Woop, woop, woop! Og da er det bare å sette i gang! Og nå skal vi opp her. Jeg skal bare sjekke alle veggene her først. Det blir sikkert ikke lurt igjen. Ok, hva skjer her sånn nå? Åja! Nå tror jeg skal ned der sånn, men egentlig så kan man sikkert hoppe. Og så sto det i veien, ja. Eller kanskje... Eller bare gjør sånn her. Nei! Jeg kom nesten helt til slutten der. Hei, jeg kom til slutten, tror du det? Ja, ok. Det må være noen lurige her igjen, da. Jeg kommer nesten til slutten. Oi, jeg fikk du våpen? Nei. Nei? Sondre, jeg ser deg der oppe borte. Hva er det de gjør du med? Nei. Kan jeg få våpen? Ja, hvordan hopper du? Ok, jeg kan droppe til deg. Ja, skal jeg få den liksom? Ja, det er våpenet jeg finner her, det er bare det. Særlig. Det er sant! Jeg vil aldri ljugd om sugekopper. Ok. Nei, du kan få en til. Neida, jeg har... Men du vet jo, går feil vei. Går feil vei? Selvfølgelig. Hvorfor tror du du skal få sugekopper som du skal gå nedover? Er du helt dummer? Jeg brukte sugekopper... Nei, det visste jeg det! Jeg brukte sugekopper til å booste meg den siste greia. Ja, men så døde du likevel. Åh, jeg er dum, ass. Ok, jeg bare tester ut nå, jeg. Ja, det var det jeg testet. Ja. Ja. Ok, men du trenger... Frossende føtter. Gjør du det? Nei. Nei. Spørsmål stein? Ja, jeg kommer videre til først. Ikke checkpoint, men uten frossende føtter. Ok, greit. Jeg tror faktisk jeg kommer videre. Jeg venter på deg her. Nå kommer jeg også opp her. Wow. Ja, med frossende føtter så er det sikkert mye verre. Ja. Åh! Ta deg! Du står jo i veien! Fint! Tøst! Nå passer du deg! Du må treffe da! Jeg prøvde med frosne føtter, det var ikke så bra. Det gikk mye fortere da! Ja, det er jo bra da. Og så... Yay! Bra jobba! Så har jeg fortsatt... Hey, mynt! Nope, there is a secret tunnel on the wall after the first ramp. It is at the end of the first spike trap room. Skal jeg liksom... Nei! Jeg forstod det ikke. Åh, vet du hva, jeg har en idé. Nei. Men han sa first ramp. Det er jo den første rampa, så hvis jeg hopper her... Nei. Kanskje det er nede da? Åja, det er en under bakken der, oi, cheeky bastards. Men forstod du det? Ja, jeg forstod det. Fikk ikke nok fart. Rett fra seg er det i hvert fall en hull i veggen, da. Det er under der, liksom. Ja, jeg ser det. Men det er jo klare seg å komme seg dit, da. Altså, man kan jo alltid gjøre den der tunge veien ved å gjøre det, liksom. Var det Scooby-Doo? Ikke tenk på det! Jeg tenker ikke. Hallo? Jeg klarte det? Ja, nå er det bare å vente 20 minutter på meg, da. Jeg kan spise popcorn, det går fint. Han kommer! Jeg har ikke fart. Det går ikke. Bare liksom, du må få is på beina, og så må du liksom, du må lande på den jump padden der. Ja. Og det gjør ikke noe om du følger den padden. Du kan godt gå på utsida. Jeg hadde gått på utsida, men da hadde jeg så mye fart. Sånn, ja. Kanskje, ikke? Ikke så mye fart, da. Ikke så mye fart. Men jeg forstår hva du mener, da. Sånn, ja. Men nå kommer jeg for høyt. Sånn, dere, kom hit til Hokksund og spill for meg. Du må bare ha litt fart. Jeg har jo fart, men når jeg med en gang kommer bort i den busken, så blir jeg kastet en annen vei.
Men dit jeg vil. What? Kom. Jeg har ikke fart. Oh my god, det her kommer aldri til. Ja, jeg prøver sånn. Det er vanskelig. Jeg får ikke forklart det bedre. Jeg hadde kanskje litt flaks, på en måte. En av Rubens største utfordringer i livet, egentlig. Ja, oh my god. Altså, er dette her mer utfordrende enn å være alene hjemme i 3 måneder? Ja. Nei, faen. Jeg har ikke fart da. Men så få da fart da da. Ja, hvor du skal få fart. Men løp. Så er det ikke sånn du vil dø. Ja. Er det sånn, Ruben, at du egentlig bare har lyst til å dø? Ja. Er dette egentlig et skrik om hjelp? Det er, akkurat nå så er det veldig stort skrik om hjelp. Hjelp meg! Betyr det at du egentlig i det personlige livet på ekte, så er det et eller annet du gjerne skulle hatt hjelp med? Ja, egentlig. Har vi finnet at det er bunner i noe dypere, Ruben? Ja, det er helt utrolig. Altså, du kan jo prøve å lure trappet der bortover, da. Ja. Det kan jeg faktisk. Men jeg vil bare si at det nederste trinnet har en trap. Ta! Hva? Jeg sa jo fra! Ja! Men jeg trodde du ikke mente det, da. Nei, men hva er det nederste trinnet hvis ikke det er det nederste trinnet? Jeg vet ikke! Det er ikke trinn, det er en rampe. Nederste delen av rampa har en trap. Altså, jeg skulle ønske jeg kunne prøve på nytt, liksom. Bare for å gni det inn. Men jeg kommer meg ikke over. Der da. Der da. Nice. Så, wait. Keep it going. Før den resetter seg. Wait. Yeah, you have done this. Yay! Det var mye lettere det er sånn, da, enn å bruke jordslåpene. Jo, men gjorde du ikke det der med en gang, da, når du kastet bort all den viewtimen. Nei, da, vi har jo klippet til. Nei, det tok mer enn 2 minutter. Ha det bra. Checkpoint. Men! Checkpoint. Men. Ah! Hvorfor må det være så mange traps? Hva er det her for noe? Get iced and go down this hole. Seriøst. Ja, det bruker jeg ikke. Du må få is, Sondre! Nei! Jeg tror det er lureri! Ja, kanskje det er flammer du må ha? Prøver på en helt vanlig parkour, da. Du, hvorfor? Det var ikke det jeg prøvde på, ok? Og jeg prøvde å lettere å parkourere. Som vi sier det på godt norsk. Oh yeah, yeah boy! Look at me. Klarer jeg den her da? Ja, jeg kommer opp. For, ok, bra jobba, bra jobba. Det er alltid du som er parkour-kingen. Is! Woo! Oh ja. Må jeg parkourere igjen? Fuck! Ja, fordi hvis du lander riktig, så kan du beskli fort gjennom alle sammen. Den her tappte jeg på i sted. Oh shit, den er lang. Det har jeg aldri følt før. Det er uvant følelse. Oh. Easy! Is. Easy. Ok, når du kommer ned i isen nå, så skal du liksom... Ja, du forstår det. Du må bare holde deg midt i. Hold deg helt midt i. Hva var det jeg sa? Jeg prøvde! Ok, men det ser faktisk legit ut da. Du skal ha den. Skyld. Det ser ikke ut som det er noen lurifaks. Nå kommer vi et stykke som er... do you really think it would be that easy? Ja. Hold deg midt på. Hold deg midt på. Oh. Ja! Hei, nei. Du kan gå gjennom isfellen nærmest der du fullfører hoppene. Bra. Eller var det løgn? Ja, det gikk veldig bra. Nei, jeg venter bare på deg. Ok, jeg klarte den. Vanskeligste! Ok, midt på. Ja, midt på. Og jeg fiksa den siste trappen for deg, sånn at det går bra. Er det her midt på? Føles midt på. Men sånn det.
Oi! Not it. You can walk through the ice trap that is closest where you finish the... Ja! Du kunne sagt ifra da, din lille bæsj! Ah, ja. Du kunne gjort det. Jeg har hatt så mye sympati med deg og prøver å hjelpe deg på den forrige. Ja. Faen, nå klarer jeg ingenting her. Men du bare hopper først. Prøver. Og den her er den jeg sliter mest med. End again. Nå er jeg på den lange... Den lange igjen. Nei, bra jobba. Bra jobba. Ja, flink, Sondre. Sånn. Og den sa, you can walk through the ice trap that is closest to you after you finish the... Så jeg tenker liksom, man kan hoppe inn her. Nei, jeg klarte det ikke. Okay. Goddammit. Hæ? Nei! Nei, jeg nekter! Åh, seriøst? Closest to you, after you finish. Du kan jo gå ned igjen og se om det er det, da. Åh, nå må jeg hoppe på nytt. Ja, det er den. Åh, jeg må hoppe opp på nytt. Vær så god, forresten. Takk. Ja, litt mer takknemlig. Takk! Sånn, ja. Tusen takk. Jeg skal bare sjekke alle veggene her, bare for å være sikker. Nei, faen, jeg skulle ikke si noe. Jeg klarer det på første forsøk, jo. Og det er det. Det. Nei! Nei! Hallo. Nei! Åh, sikkert! Du distraherer meg med den teite løpingen din. Hvordan skal jeg liksom greie å hoppe? Da, la meg se. Ja, det må være den, ja. Goddamme! Ok, jeg prøver bare å bremse opp inni her. Kom igjen, bli kvitt isen da, kom igjen. Ja, selvfølgelig. Hvis du blir kvitt isen, kan du bare gå opp og hoppe. Ja da, her er åpen her. Yay! Hvorfor tenkte ikke jeg på det? Oi, her er en ny save! Boom! Den har funket kjempebra. skal jeg bruke et år på å komme bort hit igjen nå? Ja. Er du så dum? Jeg er ganske dum. Er du så dum? Yay! Jeg prøvde å ta igjen. Se, jeg kan du save! Yay! Og det er bare å tenke seg til hva det her skal være. Åh, jeg klarte nesten! Det der, altså det var veldig overraskende at du kom så langt på første gangen. Ja, jeg holdt pusten, og det var helt ut av kontroll. Tror du det er så lett? Nei. Men altså, vi kan jo ikke hoppe gjennom en av de, så... What can you do? Eller kanskje det er sånn der, du kunne egentlig bare gå gjennom den trappen der. Den skadet meg ikke. Den skadet meg. Men den ene trappen der skadet meg ikke. Er det et tegn? Den der? Den her? Jeg tror den skadet deg nå. Den gjorde det til slutt, da. Men vi var venner. Hello! Du så det ikke, du? Jeg klarte det ikke. Denne gangen. Easy! Ja, jeg har stått og ventet på deg hele tiden. Åh, du er så treg du er. Jeg er ganske treg. Ja. Ikke hopp ut med en gang. Du må hoppe opp, og så må du treffe den som er bak deg. Ok. Å nei! Gikk det bra? Nei. Hvis jeg bare gjør sånn her. Boom. Boom. Boom.
feilet, jeg trodde jeg klarte det. Jeg bare... Boom, boom, boom. I want you in my room. Oi, vent da. Åh, prøv å, i stedet for å hoppe videre ut, bare hoppe rett til venstre. Fordi rett til venstre, så døde du. Really? Jeg skjønner ikke, jeg gjorde akkurat det man skulle. Really? Ok, da prøver jeg da. Åh! Ok, jeg klarte det. Hoppe rett til venstre. Ikke hopp opp på den andre, bare hopp på den nede. Og så hopper du opp sånn, ja. Så du meg? Åh! Smart! Ok, her går det nedover. Åh, fy sør, de prøvde å lure meg! Hva? Yeah! Jeg fant ut av det! Takk. De bare, der nede så går det nedover, så bare sånn, de skulle ha snudd der. Men vi klarer å tenke! Det var jeg litt fornøyd med oss. Fornøyd med deg, og den litt meg. Litt meg, hvis det er. Du tok den første, jeg tok den andre. Det er ikke alltid så vanskelig. Sondre! Du gjorde det med vilje. Great! Har du flere sånne greier? No! Jeg har ikke flere!